Hei, velkommen til Formueforum. Har du lyst til å bli flinkere med din privatøkonomi, lære om investeringer, hvordan starte en bedrift og hvordan du kan bygge din egen formue? Da har du kommet til rett sted. Bli med meg nå, så skal jeg vise deg hvordan Formueforum funker og hva du kan forvente som medlem. Som medlem hos Formueforum vil du blant annet få tilgang til vår Discord-server. Her kan du diskutere investeringsmuligheter med andre medlemmer, dele ideer, få inspirasjon til å ta smartere beslutninger, få hjelp til å starte en bedrift, du får tips om sparing. Inne på vår Discord-server finner du også tilgang til vårt videobibliotek. Der har vi videoer av aksjeanalyser, analyse av eiendom og intervjuer av eksperter i forskjellige områder i bedriftsverden og investeringsverden, sånn som for eksempel advokater, regnskapsførere og så videre og så videre. Vi avholder også medlemsmøter flere ganger i uka, for det meste online, men to ganger i måneden så møtes vi også i Tønsberg sentrum, dersom man pro-medlem. I tillegg til disse så jobber vi også med å utvikle nye medlemskapsfordeler. Blant annet nå så holder vi på å oppgradere websiden vår, og vi holder på å bygge en ny podcast som skal være til hjelp for medlemmene av Formueforum. Så her det bare å melde seg inn. Hvis man fortsatt har lyst til å gjøre litt mer research, så kan man gjøre det ved å gå på YouTube. Der har vi lagt ut en del gratis content, så dere kan se litt mer av hva dere kan forvente dere. Dere kan også gå på TikTok, på LinkedIn, på Instagram og så videre. Vi på de fleste sosiale mediekanaler. Håper jeg ser dere på neste medlemsmøte, så ses vi der.